Ja, nå er det faktisk over 12 år siden at vi startet samarbeidet. Vi var utrolig opptatt av å få noen som kunne stå last og brast med oss. Både når vi skulle bygge ting, men også når ting går gærent. For det gjør det en gang iblant i bredbåndsbransjen også. Det samarbeidet vi har hatt, det har gått utover teknologi. Det har vært en nærhet, og det har vært en løsningsorientert måte å ta utfordringene på. Det var faktisk et av de viktige kriteriene når vi skulle velge vår partner. At vi bestandig kan ha en visshet om at vi får hjelp når vi trenger det. Og det føler vi på alle måter at dere har bidratt til. Og det setter jeg veldig stor pris på å høre. Og det skal vi også fortsette med å levere i fremtiden.